Nå har vi hele familien direkte inne på VGTV. Hva sier dere om opptredenen til broren? Vi er kjempestolte. Det var ikke noen bedre. Overlegen. Han kommer til å ta Norge til finalen i Baku. Det er garantert. Jeg kan garantere for hans eier. Finalen? Du vinner. Du vinner. Du vinner i Baku. Jeg stoler på deg. Du vinner. Vi tror på deg. Norge har gjort riktig valg. Det er så mange som venter, så jeg må gå og ta den. Han kommer til å gjøre det bra i Baku, det er garantert. Den sangen der kommer til å gjøre det bra i Østeuropa og alle disse russiske statene. Så Norge har gjort et godt valg. Takk, Norge. Hvor mange ganger har du stemt? Ja, det er vel en hemmelighet da, men det er, kan jeg ikke si det, i hvert fall over to siffer. Katrine! Åh! Folkens, dette her jeg må bare vite frem. Dette her er manageren min, Katrine Synnes. Det er hun som gjorde dette mulig. Hun, du gjorde det. Begge to. Vi vant. Du er stjerne. Du er helt fantastisk. Gratulerer. Det er helt sykt. Du som kom på ideen, du bare går på Grand Prix. Dette greier du. Du vinner. Du gjorde det. Så gjorde jeg det. Jeg gjorde det. Vi vant. Jeg skal tilbake. Jeg skal tilbake! Shit! High five! Hei! Det er beste min av mine! Hei! Jeg vant! Hvor sykt er ikke det? Og det er takket være alle dere. Tusen takk!